I Sør-Trøndelag så får ikke elever velge skole selv ut fra hva de egentlig har lyst til. De er nødt til å velge ut fra hvor foreldrene deres har bosatt seg. Snorre Valen, Arbeiderpartiet og SV synes det helt greit, og de mener at de vet bedre enn deg hvor du skal gå på skolen. Vi unge Høyre tror faktisk at alle elever vet best selv hvilken skole de skal gå på. Og da vil jeg spørre deg, Snorre Valen, hvorfor tror du at du vet så mye bedre enn alle elever som skal velge skole?